elsker musikken. Spesielt å spille selv. Hadde jo en drøm om å bli rik og berømt, men det tror jeg ikke skjer. My family is far away. This is breaking up. Det var en person som sa, dere er narkomaner, dere kan ikke spille. Men så begynte jeg å spille klassisk da, på klassegitar. Så ble jeg sånn, dere kan spille allikevel da. Men, skal jeg stjæle pengene mine? Hvis ikke alt var riktig for meg. Hvor egentlig bor jeg? Er du ute? Vi bor ute på gata. Ja, da ikke, du kan ikke sitte og øve om kveldene, det blir vel gjennomfrossen og... Ja, da vil jeg mer og mer at hvis du har en gitar, så sier du... Ja, så er det noen som har stjert. Det gjør vi jeg igjen, jeg for min del lengter hjem. Det er en innmari kul sang, jeg har hatt den på hjernen i et helt døgn, non-stop. Ok, den er så bra da. Jeg fyller 53 noen dager, ikke sant? Over halvveis i livet. Når du er over en viss alder, så kan du ikke skylde på en dårlig barndom, vet du. Til det sted hvor jeg vet at blomstene gror. Tror du du klarer å spille?